For ett år siden la a-ha ned for godt. Noe som førte til en haug fortvilte fans, men også en letta popstjerne som endelig kunne være billedkunstner på heltid. Vi syns det var på tide å finne ut hvorfor Magne Furuholmen må lage kunst. Og fant svaret i en bulkete gammel trompet fra en dramatisk flyulykke. Reporter Charlotte Thies-Evensen har laget dette portrettet som fyller hele Nasjonalgalleriet i kveld. Hele kofferten har jo fått liksom en sånn ganske sånn heavy trøkk. Etterforskningen av den tragiske flyulykken pågår nå for fullt. Trompetkofferten hadde jo ligget i kjelleren i så mange år. Flyhavarikommisjonen har i dag blant annet avhørt øyenvitner på de steder hvorfra de så ulykkesflyet da det kom i spinn og styrtet. Jeg tror aldri den har vært oppe før jeg... Men det er hans trompet? Ja. Det er hans trompet. Før utstillingen på Unionstad, den kuttutstillingen i 95, så var det all grunn til å være skeptisk til det jeg hadde å komme med. Og selvfølgelig er jeg selv også skeptisk til folk man kjenner fra en situasjon når de går over i en annen. Det som jobber med musikk og bilder, det er ganske, på mange måter ganske likt, eller føles i hvert fall ganske likt. Og det er samme, du går til samme følelsen av liksom, håret reiser seg på ryggen, ikke sant? Den stemningen er liksom alt da. Den store attraksjonen med musikken for meg var ikke egentlig det å stå på en scene, det var det å jobbe med musikk i studio. Altså være sammen med noen som man hadde en slags kjemi med og prøve å finne frem til et eller annet som fungerte. Vi spilte jo i band fra jeg var 12 år til jeg var liksom 23 var jo da vi slo gjennom. For oss opplevdes det egentlig som at vi mer eller mindre gikk på akkorden oss selv til enhver tid, men vi gjorde det for det at vi hadde en oppdrift. Vi ville dit hen. Vi skulle bli på en måte bli Beatles. Men det skapte et enormt sug i meg etter å bare ha stillhet rundt meg til å gjøre noe annet. Oh, Jesus! Magne! Ja? Jag har fan aldrig sett ett värre lakan i hela mitt liv i leveransen. Va? Fan, den är full av blodfläckor. Det är ju helt guld. Det måste vi trycka på. Det prövar vi. Fy för fan. Och detta här är ju... Pröva att se. Jesus. Ja, då är vi i Helsingborg hos Ole Larsen, som då är... Et av vel Europas beste grafiske verksted for dyptrykk. Ja, fikk vi titel på serien umiddelbart, Futura Plus. Tanken er å lage en serie arbeider med sykehusopphold og sykehusverdenen som ramme. Ja, det tykte jeg var veldig bra. Og med alt som kan ha utspilt seg på de lakene som en slags fokus i prosjektet. Men jeg meter opp dem i 90, så du har det som markering. 90x206. Ja. Futura Plus skal bli til åpningsutstilling i det nye galleriet Stolper & Friends i Oslo, nå til høsten. Det er et fantastisk navn på en sykeseng, da. Det er liksom enda bedre enn fremtiden. Da må jeg være litt excited om jeg røker litt.
Hei, kan du høre en sang? Hei, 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 en forheksende sang. Hei, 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 før de lokker deg hit. Hei. Ja, ja. Min far var musiker, og min mor var jo lærer. Han falt ned i fly over Drammen, og på vei til en jobb altså, som musiker. Da. Flyet var som kjent underveis til Linköping, der passasjerene, medlemmer i Bent Sølves orkester, skulle opptre. Dårlige veiforhold fikk flygeren til å gjøre vennereis. Og det var jo klart... Kanskje bortsett fra det å miste barna sine, så er jo det på en måte noe av det verste som kan skje. Og det ligger jo der selvfølgelig å gjøre på en eller annen måte, men det er veldig mye god terapi i å gå inn i det, i stedet for å omgå det. Magne! Jep! Så jeg får ikke røyka så mye, det er ikke så usynt, skjønner du. Så vi bare fryter det, så jeg legger på en ferie på alt ihop. Ja, men jeg er litt usikker på... Så jeg kan gå og kikke litt. Jeg har lyst til å finne en eller annen farge som heter noe, som gir en eller annen assosiasjon, og så kan vi heller begynne med det. Jep. Nei, jeg må finne... Ah, sanguine. Det er litt sånn... Cheerful, sanguine betyr altså cheerfully optimistic in medieval science and medicine. Eller blodig. Det er jo for faen så jævlig. Det er jo sanguine. Sykehussituasjonen er på en eller annen måte veldig sånn usexy. Nå vil vi gjemme bort når vi ikke er der. Og alle de variasjonene, alt fra liksom det absolutt. Mirakler med fødsel og nytt liv til død og bortgang med dramatikk eller av naturlige årsaker. Så det er liksom hele spektret. Ja, men da begynner vi med, i hvert fall med de malene her, så bare bygger jeg det opp igjen. Ja. Nå er det alvor. Ska vi ta ett random, ta slätt lakan som du vill lägga lite grann här, eller ska vi ta ett lakan som är skrynkligt från början? Tar vi ta ett skrynkligt här då? Ja, jag tror jag också. Ja. Ja, då har vi väl allting set to go. Ready to roll. Tjena. Tjena, hej. Hur är det? Är det fint? Har vi Joakim, min äldsta son. Och så har vi Christian, gitarristen i bandet. Och så har vi Koffe som spelar synt. Så nu ska det lagas ny singel. Ja, precis. Vi har inte släppt något för ett år liksom nu, så det är dags. Vill du höra från mig? Ja, ja, såklart. De är väldigt seriösa. Morsomt att följa med dem, för de har ju så de ska få till nå. Så det var riktigt kul att vi kom upp och seger spela in. Ja, ja. Det var ju riktigt konserten att komma på liksom sån fomme. Väldigt kallt. Du slipper ju upp mot aldrig helt undan det. Beundringen för att ha. Nej, men det är ju enkla situationer där du känner att du inte slipper undan ting, men stort sett när det är sån till inspiration för andra och yngre. Det är ju jättegøy. Nå ble jeg jo spurt om å lage et cover til singel. Det kan man ikke si nei til. Men den overgangen fra å være popstjerne til å bli mer og mer, eller altså, jobbe mer med billedkunst, da. Mm. Hvordan har den overgangen vært? Til å begynne med så var det ganske svett. Men det fant jeg jo... Etter hvert ut var mest et problem i meg. Det var jo jeg som var skuggredd, det var jo jeg som ikke tørte å
det var jeg som altså var jeg som lagde liksom distanse mellom liksom han I klovnekostyme på en populær musikalsk arena og han sortkledde litt sånn politisk korrekte rullingsrøykende. Men det må jo være litt irriterende også, å ha den tunge hva skal jeg si den bagasjen, ja, men den bagasjen jeg vant til å ha I alle settinger så den på en måte den må du enten liksom make your peace with eller irriterer over og folk som irriterer seg over ting de ikke får gjort noe med det liksom det idioti det. Det hans trompet. Med tilbehør. Det var jo med I flyulykken. Som man ser så det liksom ikke... Det mer en skulptur enn et instrument akkurat nå. Når var det du fikk den kofferten? Det var vel sånn midten av 80-tallet. Vi gikk gjennom boet etter mine besteforeldre. Så hadde jo de denne kofferten liggende I kjelleren. Husker du pappaen din? Ja, ekstremt lite. Så skremmende. Når jeg hadde barn selv som var 6 år gamle, tenkte jeg, jøye meg, så mye vi har hatt sammen, og så mye samtaler, så mye kontakt vi har hatt. Altså, hvorfor husker ikke jeg noe av det? Så for meg har det blitt mer en hvite sorgen, altså tap over ting som ikke har vært. En sorte sorgen vel da. Det tap over noe man har hatt, mens den hvite sorgen tap over noe man ikke har hatt. Musikken jo på en måte det som de sterkeste minnene. Ja, men han var profesjonell musiker. Ja, for han, egentlig så kan du si at han fikk aldri tid til det, for han falt ned I fly akkurat på det tidspunktet hvor de skulle på en måte ha et slags internasjonalt gjennombrud, eller I hvert fall spillejobber I Sverige, og det var liksom, det begynte å skje noe da. Bent Solveig, vær så god. Det en ganske sånn sleske, glatte trompet I front og sånn. Jeg tror det derfor jeg blir sånn forelsket I sånn Nils Petter Molvær og sånn. Altså, jeg tror det et eller annet der. Det var veldig mye musikk I heimen, for det var, vi hadde en bestefar som også var musiker. Alltid masse instrumenter tilgjengelig. Da. Så gjennom oppveksten så var liksom, musikk var helt naturlig at du lager musikk for at noen skal høre på. Men så lager man tegninger og ting som man gjerne viser noen, men det var ikke noen ambisjon utover det. Det var liksom mer bare sånn en hobby man var veldig oppslukt av, men det var jo på en måte bilder og musikk var de to uttrykksformene som alltid var en slags kilde til, eller ga næring. Jeg begynte med en slags idé om at jeg skulle lage en mappe med... At jeg skulle lage en slags billedserie basert på selve ulykken. Da. Dette ting som jeg fikk I ganske voksen alder. Og som jeg da, ikke sant, dette flyhavarikommisjonen som liksom prøver å finne ut hva som skjedde. Og, det en serie som kom ut av det her rundt liksom Ikaros-myten. Den kan jeg hente. Ikaros-myten jo fra gresk mytologi og handler om en som, hvis far lager et sett med vinger til ham av voks og fjær, sånn at han skal kunne rømme fra fengsel. Og da blir sønnen advart om å ikke fly for nærme solen. Men det gjør han nærmest litt sånn fordi han kan. Det blir en slags sånn overmot I det, og det fører jo da til at han styrter I havet.